Og så har jeg sammen med min gode kollega Tore Willy Lie skrevet en bok som heter Sammensatte problemer og sammenvevde tiltak. Der står det veldig mye om hvordan man kan få til godt samarbeid, god samhandling på tvers av tjenestene. Det er også mange gode kapitler knyttet til hvordan man kan jobbe recovery-orientert, hvordan man kan bruke pårørende, pasienter inn i behandlingen og ha et fokus som er knyttet til det som er pasientens reelle behov.